Ja! Så flink! Så bra! Så flink! Ah, så bra! Ja, så bra! Ser du här? Og dette her, her har vi fryselement. Og den går helt ned her. Ja, til albuen omtrent. Samme på denne siden her. Ned her. Hele skulderbladet er kjølt ned. Nesten har to hender når man skal gjøre det der. Sånn. Og her har vi da kjølelement. Og den går helt ned her omtrent. Det er stoff på innsida her. Her også. Kjølelement. Og så under her. Den kommer opp under buken her, skal vi se. Her ser man. Her kommer kjølelementet inn opp her. Så den kjøler ned buken. Og det er altså en sånn lomme. Med. Vi ser. Å holde kamera og gjøre to ting på en gang er ikke så lett. Men her ser man altså, her ligger det en kjølepakning inni her. Veldig enkel å ta av og på. Bare ta den gjennom hodet der sånn. Sånn. Ja, så sånn var det.